sånn slags overtyre som ligger på bånd. Det jo liksom lyden av Twilight-saluren, det her. Kommer inn i løvens hule. Det bestillingsverket her er jo et prosjekt som på en måte som jeg har kalt Twilight Saloon, som er en litt sånn kryptisk titel, men det, jeg tror det liksom oppsummerer veldig godt hva musikken blir, altså en slags, for jeg har jo alltid vært opptatt av at man kan hente inspirasjon fra mange steder og så mange steder som mulig, synes jeg er veldig, det er en fin måte å jobbe på for meg. Så det blir jo kanskje litt sånn manifestert gjennom en slags inspirasjon fra litt sånn honky-tonk slash country på ene sida til sci-fi musikk på andre sida og ting imellom der. Så det er vel, ja, det er derfor den har fått den titelen da. Altså musikken er jo på en måte en mellomting mellom det som er på en måte gjennomskrevet og det som er åpent. Så jeg har jo ganske mye materiale som er ganske komponert, så det kan godt hende at man forkaster noe av det til fordel for å åpne opp for at de flotte musikantene man har, som jeg har fått med meg, får komme med sine improvisatoriske særpreg og sin egenart på en måte, og det må man jo liksom, det vil jo, vil man se i løpet av øveperioden hvor mye av det skrevet og hvor mye improvisert man skal ha. Så er det også på en måte rom for improvisasjon, ikke i form av soloer, sånn som man tradisjonelt kanskje tenker jazzimprovisasjon, men mer at noen spiller skrevet, og noen har en friere rolle til å på en måte bare fargelegge eller utfylle det skrevne. Da. Jeg har vært så veldig heldig å fått med meg Eirik Heggdal på treblås, og Lucy Railton, en engelsk dame på cello, og Anja Laudal på keyboard og piano, og Hans Hulbæk nå på trommer. Så jeg har liksom fått med både litt fra min generasjon, som jeg kjenner godt, og fra den yngre generasjonen.